Det kan hende at statistikken sier noe annet, men jeg tror at den veien jeg skal gå I dag Norges mest gåtte turvei. Jeg på Atlanterhavsveien utenfor Kristiansund, og denne veien her så kort og så enkel at hvis du har to bein og kan gå, så kan du gå denne turen.